Okay, klar. Let's spin it. Kör den i cirkeln först då. En stein så här, och dålig sikt. Det var dårlig sikt. Hvor? Den tar ut en helse. Det er høye... Høye helse. Jeg trodde jeg skulle flygge høyere, men jeg kunne flygge opp på fjellet. Nei, opp på huset. Det går bra. Har du filmet nå? Åh, ja, men skal vi ikke bare... Du bare sitte oppi? Filmer du sånn i stedet for å gå ut? Ja, ok, så du vil... Hva med om du stiller deg og prøver å fly over kirka? Skal du stå langt unna kirka, eller skal du stå nærmere? Ja, men jeg satt deg og hørte om en film. Satt deg av... Ja, satt deg av her. Jeg har tatt tidskort. Sjukt om jeg hadde klart det. Jeg skal fly opp på kirketaket. Du har brukt den her fra opp. Ja, det var det jeg hadde tenkt det. That's the master plan. Opp her. Men ta så du ikke treffer den. Vi kjører rett forbi deg da. Blir det bra filming? Ja, vi kjører det. God fart! Ja. Åh! Åh! Åh, han i helvete! Ok. Ja. Det gikk ikke helt bra. Jeg fikk jo 100 kilometer. Få stikk igjen, så må vi ikke røse nå. Det går bra. Den er ikke begynt å ryk. Ja. God damn, that was crazy. Begynte å glinse litt her. Du, jeg skal faktisk stille meg i hjørnet her. Lukke igjen døren, sånn. Jeg skal bare gjøre det her fort. Men jeg kjenner at det må til. Jeg skal tørke tastatur. Oi, shit, det var meg som fikk det. Ja, det er bra.
Was so greasy, it was nasty. Oh, no. Har du lyst til å kjøre og gjøre litt stans? Ja, kan jeg gjøre. Ta og kjøre litt rundt i sirkler. Det folk her, vet du. Bare kjøre litt rundt i sirkler. Ta litt god fart når du gjør det. Vent, god fart. Ok, kjørte han. Kjørte han. Ok. Vi må hoppe ut. Ja, ja, bra! Korrekt! Skal prøve. Oi, det kjempe det. Jeg må ha nytt våpen, jeg har gått tom for kule. Ja, ok. Oh. Helvete. M24. Slutt den. Jep. Okay. Yeah.